Hei, jeg heter Lars Monsen. Jeg bor mye i telt. Og det har jeg tenkt å fortsette med. Tror jeg. Det er klart, skulle jeg bo i akkoie på fjellet, så har jeg en idé om hva det kunne være for noe jeg skulle bo i da. Det måtte jo bli noe sånn som dette her da.